fikk en førerpersonalist som virker å være mest savnet. Og da det selvfølgelig fullstendig ikke vitenskapelig, men likevel. Michelle har sendt meg en sms med kodeord P3-1987. Her står det: min soleklare urørt favoritt er Emilio, siden han ikke kommer videre. Og lykke til, Emilio. Håper å høre mer fra deg.